Takk, president. Stortinget ga i 1999 sitt samtykke til delvis bompengefinansiert utbygging av E6 og E18 i Østfold, inkludert tiltak på eksisterende E18 og sideveier langs E18. Utbyggingen har vært forelagt Stortinget i flere omganger. E18 mellom Riksgrensen, Ørje og Oslo er den viktigste landverts utenlandskorridoren etter E6 mellom Riksgrensen, Svinesund og Oslo. Nærmere 20% av all internasjonal godstransport til og fra Norge på vei fraktes på E18 gjennom Østfold. Dette er en strekning med stort innslag av tungtransport og hovedtraseen til og fra Stockholm og Baltikum. På den om lag 6 km lange strekningen østover fra Momarken til Herland er det planlagt sammenhengende forbikjøringsfelt på begge sider av veien, og ved Herland skal det bygges en 150 meter lang trefeltstunnel. Resten av strekningen fram til Melby skal bygges som tofelts vei uten forbikjøringsfelt. Det skal bygges midtrekkverk på hele strekningen. E18 i Østfold de senere årene har hatt en årlig trafikkvekst som er 2,5% høyere enn landsgjennomsnittet. I denne saken legger regjeringen frem forslag om utbygging og finansiering av E18 på strekningen Melby-Momarken, inkludert finansiering av tiltak på eksisterende E18 og sidevei langs E18. Anleggsstart er planlagt tidlig i 2012, og veiåpning er sommeren 2014. Komiteen forutsetter at så skjer. I tillegg skisserer regjeringen et samlet opplegg for hvordan parsellene Riksgrensen, Ørje, Melby-Momarken og Knapstad-Akershus grense kan utbygges og finansieres, inklusiv gjenstående finansiering av sideveistiltakene. Det er lokalpolitisk tilslutning til det fremlagte opplegget. E6 gjennom Østfold sto ferdig som firefeltsvei i 2008. Bompengeinnkrevningen på E6 startet i 2001, og i forbindelse med behandlingen av opplegget for utbygging og finansiering av prosjektet E18 Krosby-Knapstad ble det i 2006 vedtatt å forlenge innkrevningsperioden fra 15 til 20 år, både på E6 og E18. Videre utbygging av E18 gjennom Østfold ble behandlet i forbindelse med Nasjonal transportplan i 2002 til 2011 og i 2006 til 2015. Stortinget har senere sluttet seg til ulike opplegg for forsering av enkeltprosjekter. Østfoldpakka har bidratt til at veistandarden på den 58 km lange strekningen på E18 gjennom Østfold er blitt vesentlig bedret de siste årene. E18 er nå bygd ut som tofeltsvei mellom Ørje og Melby, og som firefeltsvei fra Momarken til Knapstad. Det gjenstår dermed utbygging av 3 delstrekninger, Riksgrensen Ørje på 6,6 km, Melby-Momarken som vi her i dag behandler på 8,3 km, og Knapstad-Akershus grense på 6 km. Det foreligger ikke planavklaring for strekningen Riksgrensen-Ørje. Det er stor usikkerhet knyttet til kostnadene ved utbygging av denne strekningen, og for strekningen Melby-Momarken foreligger det godkjent reguleringsplan. Det er gjennomført en ekstern kvalitetssikring, og for strekningen Knapstad-Akershus grense foreligger det godkjent kommunedelplan. Arbeid med reguleringsplan pågår. Samlet kostnadsoverslag på om lag 2,3 milliarder kroner for utbygging av E18 på delstrekningene, som jeg her har omtalt, inklusiv gjenstående finansiering av sideveistiltak, beløper seg altså til dette beløpet. Årsdøgnstrafikken på strekningen varierer i dag mellom 7.000 til 8.000 kjøretøy. I dimensjoneringsåret forventes en årsdøgntrafikk på om lag 10.500 kjøretøy. I de nye bomstasjonene er det lagt opp til 15 års innkrevning i hver stasjon. Dette innebærer bomkreving i perioden 2001 til 2030, til sammen 29 år. Et samlet bompengebidrag utgjør om lag 7,4 milliarder kroner for E6 og E18. Regjeringen understreker at finansieringsopplegget for E18 Riksgrensen-Ørje ikke innebærer at regjeringen har tatt stilling til en utbygging av strekningen, og regjeringen vil komme tilbake med en vurdering av dette i forbindelse med rullering av Nasjonal transportplan. Det er positivt at det er lokalpolitisk tilslutning til prosjektene. Det sterke lokale engasjementet i Østfold for en forsert utbygging av E18 gjennom fylket, og de ulike vedtak som er gjort i de senere årene, både lokalt i kommunene Askim, Eidsberg, Hobøl, Spydberg, Trøgstad, Marker og Østfold fylkeskommune, og sentralt på Stortinget, som uttrykker ønske om å få utbyggingen til. Regjeringen ønsker å unngå stans i bygging av E18,
Og flertallet understreker at det ikke slik statsråden har hevdet i media, at traseen Melleby–Momarken sikrer fortløpende utbygging. Det har siden siste traséåpning, strekningen Krosby–Knapstad i november 2010, vært stillstand i byggearbeidene på strekningen. Jeg tar opp det forslaget som fremmet av Høyre og Kristelig Folkeparti i saken.